Jo, i denne videoen så kommer jeg til å forklare hvordan prosessen er ved å bli invitert inn til å jobbe med Åsebu Ventures. Jeg kommer til å gå gjennom hvem vi er, hva vi driver med, hva vi har gjort før, og hvordan du kan benefitte massivt og muligens endre livet ditt totalt, om du er en av de få heldige som faktisk blir invitert inn til å jobbe med oss. Så, for å starte et sted, hvem er du? Fordi at hvis du skal sitte og høre på meg gjennom dette, så må du passe inn i disse kravene. Hvis du ikke gjør det, så ønsker jeg at du bare går vekk, som nå med en gang, slik at du slipper å bruke tiden din på dette. De jeg snakker til, den som jeg ønsker at du er at du har lyst til å drive med noe som gir deg frihet. Du har lyst til å drive med noe altså som gjør at du kan styre dagene dine helt selv, som gjør at du kan reise, og som jeg hørte veldig fint fra noen som jeg snakket med i det siste, det gjør ikke noe at du sover på en forskjellig pute fra hver kveld som går, hvis det lar seg gjøre med det du jobber. Du ønsker det. Du ønsker ikke å måtte telle på kroner som for å kunne leve og for å kunne få ting gjort. Det er en veldig fin måte å si det på, at du ønsker å tjene mer penger, men du ønsker ikke stresse rundt det. Hvis du kjenner deg igjen i det, kjempebra. Du tåler heller ikke tanken på et liv der du ikke er i kontroll, altså et liv der du går gjennom hele din gang uten å faktisk ta kontroll over hva det er du driver med, på hvilket sted og på hvilket tidspunkt, og så videre og så videre. Og du har skjønt at du må satse for å komme deg noen sted. Du har skjønt at det ikke kommer til å bare falle i hendene på deg et eller annet tidspunkt i løpet av de neste 10 årene, det livet du er ute etter. Du har skjønt at du faktisk må satse for å komme deg dit. Du har skjønt at du må ta action. Så hvis det er det, fortsatt å se. Hvis det ikke er det, ha det. Takk for i dag. Hvorfor skal du se videre? Hvorfor skal du gidde å høre på meg akkurat nå? Så først og fremst, hvis du passer inn i dette som jeg snakket om, så trenger du god innflytelse. Du er helt sikkert vant til masse folk som snakker deg ned, som snakker drømmene og hva det er du sikter på ned. Liksom typisk i Norge er jo da janteloven selvfølgelig, at du skal ikke tenke at du faktisk kan gjøre ting som er så stort som det du sikter på. Du trenger å høre litt god innflytelse iblant. Så om det ikke er for at vi faktisk ender opp med å gjøre noe ut av dette, så håper jeg at du sitter igjen med masse god innflytelse. Jeg har i hvert fall hørt meg bable i løpet av noen minutter. Så du trenger innflytelse fra folk som tenker utenfor boksen, som er med på de tankene som du har lyst til å gjøre, folk som allerede har gjort det du ønsker, altså folk som lever på den måten som du sikter på. Du må kunne ha influence av de, og du må kunne ha litt god innflytelse av folk som ikke rakker ned på målene dine, som jeg nevnte. Og etter denne videoen så vil du kunne se den reisen din mot det målet som du har satt deg mye klarere. Du vil kunne fjerne mye av den tvilen som du sitter på rundt hvorvidt dette faktisk går an. Og om du er heldig som har skrevet her, så kan det være at vi kanskje ønsker å jobbe med det. Og da vil dette fort kunne være ditt livs turning point, der du faktisk får alle de tingene som du drømmer om. Det kan jeg love. Vi har en veldig heftig kvalifiseringsprosess av de tingene som vi driver med. Men det kan alltid skje. Så enten hør etter, eller sånn som jeg skrev veldig hardt her, ikke nødvendigvis så hard alltid, men akkurat nå så er det. Stikk tilbake til TikTok, sløs vekk enda en dag, mens oss andre drar fra deg. Sorry, men det er sant. Av og til så må du faktisk bare høre det sånn som det er. Så, for å gi deg litt kontekst. Hvem er vi? Hvem er jeg? Buro Ventures, som er selskapet som jeg jobber i, ble startet opp av Harald, som er partneren min. Du ser han her. Og vi startet opp med marketingtjenester for 12 år siden. Det vil altså si tjenester for å hjelpe bedrifter å skaffe flere kunder gjennom flere kanaler. Vi var blant de første innen Facebook-annonser i Norge da vi kjørte opp. Og Harald innså fort at det digitale, det var fremtiden innen business. Og siden en gang så har han jobbet med å utvikle digitale bedrifter. Det som konsulent for andre bedrifter, da han har gått inn og satt opp for eksempel Facebook-annonser, eller hjulpet dem med LinkedIn sin, eller hva det skulle være, for å få flere kunder inn. Og essensen av at Harald jobbet med dette som en konsulent alene, over veldig mange år, drev litt i forskjellige startups som han var involvert i, men mest av alt bare for seg selv med andre bedrifter. Og så kom det turning point i det med, som du ser her på denne videoen, kom inn i 2020. Da hadde jeg blitt ferdig med videregående, og hadde funnet ut at det å skulle gå i retning av en utdannelse, jeg var allerede innrullert inn på ØKAD i Oslo, ikke var greia for meg, fordi at jeg hadde de samme målene, sånn som jeg nevnte det her med at du som får seg det her, hvis du faktisk ikke passer inn i dette, så håper jeg du har dratt, sånn som jeg bad om. Men hvis du passer inn i dette, så sitter nok du også med noen av de samme tankene som det jeg gjorde den gangen. Jeg ville leve livet mitt på mine premisser. Jeg ville kunne være der jeg vil. Jeg er veldig glad i sol, personlig. Og jeg liker å kunne styre dagen min til å trene og kjenne på at kroppen min funker best mulig. Jeg var kommet til det punktet i 2020 der jeg var ferdig med å gå den andre retningen.
Jeg kom i kontakt med Harald igjen med Instagram-DM. Det er en lang historie, kanskje jeg skal lage det en annen gang. Hvor jeg foreslo at jeg skulle jobbe for han gratis for 6 måneder, og så ville jeg egentlig bare ta det derfra, jeg ville lære. Og det som ble greia da, var at etter de 6 månedene så begynte vi å jobbe mye mer sammen. Og den dag i dag så er vi partnere og har lansert en del forskjellige bedrifter og konsepter sammen, og vi jobber ganske tett på, ja, vi jobber ganske tett, vi er kjempetette partnere. Og det gjorde at jeg kom inn, var at jeg åpnet opp for at Harald, som hadde vært inne i dette i ganske mange år allerede, begynte å sette seg litt mer tilbake inn i stolen, og begynte å se mer langsiktig på hva det var vi skulle gjøre over tid, hva byrå skulle bli. Og i den prosessen der, så gikk vi inn og begynte å samarbeide med store internasjonale navn, som du kanskje har hørt om å skalere, blant annet av Scott Oldford her, Iman Gaji, Nick Osman og andre som jeg ikke kan nevne med navn, fordi de ønsker å forbli anonyme. Og det største takeaway vi tok etter å jobbe med mange av disse folkene, var at vi trenger flere folk inn. Og det kommer da, sånn som jeg skriver her, med at oss to som var der i dag, vil ikke kunne nå målene som vi har satt alene om å bli veldig store. Og det som vi da så var at de andre i bransjen, de typisk ansatte freelancers eller ansatte folk som kommer inn i ordentlige ansattroller, og nå høres kanskje ut som jeg repeterer meg om og om igjen, men du vil skjønne det hvis du faktisk setter ned og tenker på det. Hvis du skal ha inn en ansatt, så skal du ha inn noen som er vant og ønsker de faste rammene av en ansettelse. Og det er en veldig stor verdibrist for hvordan det er vi opererer i byrå. Vi opererer basert på freedom of time og freedom of location. I praksis det er at det er deadlines som du jobber mot, og du jobber fra der du vil. Så med det in mind så fant vi ut at vi kan ikke ansette. Så vi la opp en modell hvor vi begynte å skalere konsulentteamet vårt ut, hvor vi i dag har blitt veldig store, sånn som vi kommer til her. Vi har blitt rundt 95 folk i konsulentteamet slik som vi er i dag, hvor vi har et stort volum av folk som vi hjelper titallsbedrifter på en daglig basis med diverse greier innenfor det å, hvis du har glemt det, skalere bedrifter digitalt. Så det vil da si liksom tjenester hvor vi for eksempel, en av de tingene som de fleste av konsulentene våre driver med akkurat nå er møtebooking innenfor andre bedrifter. Vi driver også å hjelpe litt med LinkedIn der og sette opp en del trakter for å skaffe kunder gjennom annonsering. Men i praksis, jeg trenger å gå veldig dypt inn på det. Keypoint er at vi har samlet opp en ekstrem dybde innenfor mange forskjellige bransjer, fordi vi har ikke nisjet oss ned på noen punkt. Vi har jobbet i veldig mye forskjellig, og det er veldig contrary til hva du hører folk snakke om at du bør gjøre for å kunne skalere. Og det stemmer, fordi hvis du skal skalere, så bør du jobbe med en nisje spesifikt. Vi har aldri gått ordentlig inn for det, uansett om at flere folk har fortalt oss at vi skal gjøre det. Men det har gjort over årene, at vi sitter på en veldig stor dybde innenfor mange forskjellige bransjer. Og man har kommet til det punktet at man har den bransjeforståelsen på tvers av mange forskjellige bransjer, og man har den kunnskapen innenfor det å kunne skaffe kunder for disse bransjene. Så har vi kommet til et punkt hvor vi har liksom satt en og en sammen til to og følt at det gir ikke lenger mening å kun skulle hjelpe andre bedrifter, når vi i stedet kan starte egne bedrifter og ta det til marked der vi har en større bit av kaka selv. Altså, hvis jeg hjelper en coach med å skulle skaffe nye kunder, og han driver og coacher innenfor et eller annet, sier at det er kosthold, hvorfor vil ikke jeg da i så fall bare ansatte den coachen og skaffe de kundene og komme med budsjettet på egen hånd? Hvor jeg da sitter med typisk 70% av marginene i stedet for en 20% share av hva det er coachen tjener inn. Kan være jeg snakker litt fremmedord nå, men i praksis det jeg sier er at hvis du har alle verktøyene for å kunne lage en suksessfull bedrift, hvorfor gjør du det for noen andre i stedet for å gjøre det bare for deg selv og fikse leveransene av det? Long story short, vi var da ned til tegnbrettet for å kunne finne ut av hvordan er det vi ønsker å gjøre dette. Hvordan skal vi kunne ta ut disse bedriftene på egen hånd, uten å da lene oss på eksterne bedrifter for å liksom ha business-gående. Så det som i dag er caset, og hva vi er i byrået, er at vi er i dag et venture-selskap. Hvis du ser på dette, så kan det være at du allerede vet hva et venture-selskap, men jeg kommer til å gå gjennom definisjonen, for, eller ikke definisjonen, men det hva slags type venture-selskap vi er, for det som kanskje er litt usikker. Og et venture-selskap, det i dette formatet, er et selskap som starter andre selskaper. I
vår situasjon så vil det alltid si at du har Buro på toppen, som er da ventureselskapet, derav Buro Ventures i navnet, hvor vi bygger ut flere selskaper under som datterselskaper. Og vi bruker da våre ressurser og erfaringer for å sette sammen og ta disse nye selskapene ut til marked. Veldig enkelt. Vi lager nye bedrifter. Sagt sånn, veldig simpelt. Videre, det som er casen nå da, er at vi har selskapet klare til å tas til marked, som vi allerede har bygd ut. Nå tuller jeg med dere her. Dette er veldig ufiltrert, som dere har lagt merke til det. Hvor vi har en ferdig businessplan, klart. Så det vil da si markedet som skal inn i, hvilke problemer som vi skal inn og løse, hvordan vi skal inn og løse det problemet, hvordan vi skal utkonkurrere de eksisterende alternativene med ny teknologi. Og vi har også laget alt av innhold for å skulle lande kunder, så det vil da si alt av e-poster som vi bruker, alt av annonsetekster som vi bruker, alt av nettsider som man bruker, alt av salgsskrifter man skal bruke, og det som er imellom, som er mer nitty-gritty, som er vanskelig å gå inn spesifikt på. Vi har også klart protokoller for å skulle levere de tjenestene for de bedriftene som vi har satt sammen. Så, sånn som du sikkert tenker, det som trengs for å ta bedriften til marked, det er done. Og det som typisk skiller en bedrift fra suksess eller ikke suksess, det er dette grovarbeidet som man må gjøre i starten for å bygge en bunnsolid grunnmur. Og det er det vi i praksis har brukt de siste 12 årene på å bygge. Som man trenger for å kunne ta ut en hvilken som helst bedrift til marked uten problemer og uten å være en newbie som starter. Da lurer det kanskje på hvordan en slik type bedrift ser ut, Lasse. Og derfor har jeg tatt med et eksempel på en bedrift som vi har her. Dette er Onboard Pro, hvor, som jeg sa, we develop a customized onboarding program for small consulting firms that includes remote training on the company culture, values and expectations. We provide ongoing support and guidance to ensure that new employees are able to integrate seamlessly into the team. I praksis, man går inn og hjelper konsulentselskaper med å onboarde nye ansatte på en bra måte, slik at de beholdes i selskapet og så videre. Poenget her er at vi har bare gått inn i den industrien og sett at dette er et issue som de sliter med. Det er ikke veldig mange, ikke veldig mange alternativer på markedet for å løse det, så det er hva vi kaller et Blue Ocean Market. Og da lurer jeg kanskje på igjen. Liksom, sånn som jeg har lagt merke til, jeg kommer til å bare konstatere alle de tingene som jeg regner med at du lurer på gjennom hele greia her. Så hvor kommer du inn i alt dette? Grunnen til at vi sitter her nå, det er fordi at vi har disse bedriftskonseptene helt klare, slik som jeg nevnte, og visste frem. Og vi ønsker oss nå sultne, ambisiøse partnere som vil drive noe eget, slik som jeg håper at du vil, det som du faktisk passer de rammene som jeg begynte denne videoen med, og som vil legge inn tida og innsatsen som trengs i å ta denne bedriften ut til marked. Og da sier jeg denne bedriften, men bedriften vår, altså en av de som vi i så fall vil stille disponibel. De vi velger å partner opp med får da 51% av eierskapet til bedriften, fordi vi vil ha med oss noen som ser på bedriften vi har bygd ut som sin egen unge. Da vi den kaka ser ut her, slik partneren Harald har tegnet ganske fint, Buros del er 49%, din del er 51%. Grunnen til at vi gjør det er fordi at vi har infrastrukturen til å kunne bygge ut disse bedriftene, men vi har manpoweren til å kunne ta det ut, men vi vil ha folkene som faktisk går inn i dette og absolutt vil sette opp sin egen bedrift, vil drive med noe som gir dem friheten, som ser på dette som en mulighet til å faktisk kunne få det de ønsker seg, og som dermed vil se på dette som sin egen unge. Og dermed så sitter vi med en aksjepost på en bedrift som da vil bli tatt ut til livet, og faktisk skal gå noen vei, i stedet for at vi bare har det som en av 100 bedrifter som vi legger litt vekt på, og så videre her og der, hvis du skjønner. Den bedriften vil da være 100% digital, for å kunne matche Buros verdier for hvordan vi jobber og lever, slik som jeg nevnte med at vi vil ikke ansette. Vi skal ha folk som faktisk verdsetter frihet, som verdsetter lokasjonsfrihet, og som verdsetter tidsfrihet. Og det å da ha en digital bedrift vil da bare si at den løsningen som vi leverer, den vil kunne gjøres over Zoom. Og vi er ute etter folk for dette som er ambisiøse av seg, som har en skarphet, og som har et learning mindset. Grunnen til å nevne det er at vi må ha noen som er ambisiøse, som faktisk tar denne bedriften ut og har troa på seg selv og vet hvor de vil ha. De må ha en skarphet, fordi at det å skulle ta en bedrift ut til marked, det er ikke bare noe, det skal jeg ikke legge noe mellom. Det er ikke noe sånn, ja, alle kan gjøre dette. Men det er ikke dritvanskelig heller, du må bare ha en viss sharpness med deg som gjør at du forstår systemet, og du forstår hvordan ting henger sammen, og dermed så, ja, så vil du kunne klare det.
Og du trenger et learning mindset, fordi at i det når vi inviterer noen inn til å faktisk bli en partner hos oss og ta over en av bedriftene våre, så forventer ikke vi at du allerede har gjort det mange ganger, fordi da ville du bare gjort det på egen hånd. Du har ikke gjort det før, og når du ikke har gjort det før, så vet du ikke hvordan du gjør det. Med andre ord, du trenger å lære det. Og vi har muligheten til å lære deg dette, men da trenger vi noen som er veldig coachable, som er lærbare, som har et learning mindset. Så når vi har definert den type person som skjuler seg bak disse tre tingene, så har vi sett på hvilke alternativer den personen har i dagens marked, i dagens samfunn. Og den første som man kan ta er jo at man kan ta en retning med utdanning. Men passer du inn i dette, og du passer inn blant de som liksom, du ønsker noe mer, du ønsker frihet, du ønsker tidsfrihet, lokasjonsfrihet, so on so forth, sånn som vi snakket om tidligere, jeg vil repetere det igjen, så er det å ta en utdanning noe som ikke kommer til å gi deg noen av de bitene. Fordi at hvis du skal ta en utdanning, du tar først og fremst 3-5 år og faktisk kunne ta den utdanningen, og så går du ut i en jobb hvor du jobber deg opp, du kan kanskje slåss litt, du kan kanskje være heldig med selskapet, og få litt frihet etter noen år. Men det tar veldig lang tid, og du får ikke noe mer frihet enn at du kanskje får lov til å jobbe remote, og du får lov til å styre litt av hverdagen, du styrer et team. Og det er nok noe som veldig mange ønsker seg, men hvis du sitter her, så regner jeg med at det ikke er hva du ønsker deg. Så det er ganske, sånn som jeg skrev her, lav sjanse for frihet. Ergo, dette er ikke et kjempebra alternativ. Det er et bra alternativ hvis du ønsker andre ting, men det er ikke de som jeg håper sitter igjen her og ser på videoen. Det håper jeg ikke er det. Nummer to er at du kan prøve å gjøre det helt selv, men da har du det typiske sayinget som særlig brukt i Norge, med at 9 av 10 bedrifter går konk i løpet av de første årene. Det er en sannhet med modifikasjoner. Det er i hvert fall slik at blant de som prøver å starte med bedrift for første gang selv, så går de aller fleste konk i løpet av de første årene. Grunnen til det er fordi at du typisk ikke har kunnskapen om hva slags fallgruver som du kan gå i, og du har ikke hjelpet til noen som faktisk har gått den reisen din før. Og dermed så er det fortsatt en mulighet at du kan gå den veien, men det er ikke en optimal vei for den avataren som vi er ute etter. Nummer tre er at du kan ta et online-kurs. Et online-kurs gir deg sånn sett hjelp på det som vi snakket om med det å prøve selv, altså at du får hjelp fra noen som har gått den samme retningen før. Men det som vi ser på som en problematikken her, eller problematikk om ikke det er en annen ting enn hva vi går inn og gjør, er at du står alene igjen. Du får ikke noe hjelp, det er fortsatt du som er der. Du får hjelp i den formen at liksom, du blir vist til hvordan du skal gjøre ting, men du har ikke noen på laget ditt. Du har ikke noen som er partneren dine. Og dette er noe som folk ikke snakker om når man snakker om online-kurs. Og det er at når du går inn i et online-kurs, så blir du lært opp til en annen modell. Det kan være at du skal drive et social media marketing agency, det kan være at du skal drive bare et vanlig agency, det kan være at du skal drive med dropshipping, consultancy, whatever it might be. Det er at når du blir plassert inn da til å drive med det, så har du kanskje sett deg rundt og sett at det er et par hundre andre innenfor, om ikke et par tusen andre, innenfor den samme kurset som lærer om de samme greiene, som går inn da og gjør det markedet mer og mer blodig. Det gjør ikke at du nødvendigvis ikke kommer til å få det til, men det gjør at det er mer konkurranse i markedet som gjør det vanskeligere å få det til igjen. Altså et blodig marked, hvis du ikke catcher det, så er det et marked hvor det er masse aktører. Så hvis du så på alle disse forskjellige alternativene som vi kartla at avataren vår i dag har, og tok det veldig inn, liksom into consideration, når vi så på hva er det alternativet vårt i så fall er, når vi bør ha inn noen på partnersiden vår. Og det vi da så for oss var at de som vi inviterer inn som partner, de vil ta over en allerede bygget digital bedrift, en bedrift som er et blue ocean marked, altså det motsatte av et blodig marked, et marked hvor det ikke er mange aktører som leverer den samme løsningen inn mot det samme problemet og den samme målgruppen. Og vårt alternativ innebærer jo da også at du partner opp sammen med erfarne gründere. Du trenger ikke å være alene på den reisen. Det er ikke du som går ut mot verden og slåss. Du har med deg noen som allerede har gjort det tidligere. Og du får det gjennom et konsept som er nøye valgt ut blant konsepter som ja, vi ser masse potensiale i. Og da kan det sånn litt tegnsetning her, men sånn at du ser det og bare skjønner det jeg har sagt. Du kan enten gjennom noen av disse alternativene prøve og prøve og prøve med bind foran øynene og prøve å nå det målet ditt. Eller så kan vi jo ta og søke å gå gjennom evalueringsprosessen vår og muligens få til å partne sammen med oss som har gjort dette før og kunne nå målene dine på, ja, gjennom den prosessen der.
Videre så har jeg lyst til å dele hva det er vi legger til rette for i praksis for partnerne våre, fordi dette er veldig vagt, så jeg tenker å ta det med mer spesifikt på hvordan vi gjør det og hvordan prosessen vår ser ut for at vi får inn, eller for at vi inviterer inn nye partnere inn til den bedriften som vi har, og sørger for at de lykkes. Så nummer en av ting som vi legger til rette for er et, et internt utdanningsprogram, som vi tidligere, altså som jeg bare nevnte her, har solgt bedrifter for 100 000 pluss, da for å implementere kundesystemer. Men i praksis, det er et utdanningsprogram slik at de som vi inviterer inn som partner, som jeg nevnte, har ikke nødvendigvis erfaring i hvordan de tar ut en bedrift, og hvordan de skalerer den. Men hvis de har et learning mindset, så er vi åpne for å kunne lære dem hvordan. Så det første vi begynner med da, er at de går gjennom det interne utdanningsprogrammet som vi har. Det interne utdanningsprogrammet, det inneholder basically dette, som er hvordan driver en digital bedrift 101, det vil si hvordan du skaffer kunder, hvordan du leverer tjenesten, hvordan du kan automatisere bedriften, altså hvordan du kan sørge for at du har hva vi kaller digitalt superlim rundt omkring i bedriften, som gjør at du må gjøre minst mulig, og hvordan du skalerer ut den bedriften. Det ligger så klart mye mer til det gjennom et internt utdanningsprogram, men det er ikke noe grunn til at jeg sitter her i 15 minutter og langer ut om det. Så i praksis et utdanningsprogram som gjør at de vi inviterer kan det de skal gjøre, de slipper å være usikre rundt hvorvidt de faktisk kan dette eller ikke. Det er sånn, hvis vi hadde kastet de ut uten det, så hadde man kanskje suttet med den følelsen om at man er litt sånn imposter syndrome, man vet ikke helt om dette er noe som man kan, man vet ikke om man er god nok og så videre. Når man har gått gjennom det interne utdanningsprogrammet som vi har, så er man på det punktet. Den andre tingen som vi legger frem er da i praksis bare hvordan. Fordi på dette punktet, når du har gått gjennom, så kan du, liksom, du kan prosessen, du har fagkunnskapen for å kunne ta det ut, men det du fortsatt sikkert sitter og lurer på er, men la oss se, hvis jeg kan det, så er det kjempekult, men det er fortsatt en million ting i hodet mitt om hvor jeg bør begynne, og usikkerheter rundt hvordan du skal gjøre det. Så du kan sikkert tenke deg, liksom, du skulle tatt ut en hel bedrift, sånn som Onboard Pro, som jeg viste deg, hvor du begynner, begynner du med å lage en LinkedIn foran, begynner du med å skrive noen e-poster til mulige kunder, begynner du med å sette opp et AS, begynner du med å begynner du med å lage nettsider, begynner du med å designe logo, begynner du med hva enn det skulle være. Liksom, det er en lang liste med forskjellige ting som du skal gjøre, og hvis du ikke har gjort det før, så er du helt sikkert ikke sikker på hva det er som er lurest å gjøre først, og hva det er som er lurest å legge mye tid og vekt inn i. Så i praksis, det vi gjør her da, er at når noen har gått gjennom det interne utdanningsprogrammet av partnerne våre, så får de en liste med hvilke steg, i hvilken rekkefølge, som de da bør ta ut den bedriften med. Så jeg vil si da, steg 1 for eksempel er at du setter opp en LinkedIn-profil, steg 2 er at du går ut og du tar ut det skriptet for hvordan du skal gå ut og ta kunder gjennom den og den og den plattformen, whatever it might be, liksom, det gir deg ikke å gå spesifikt inn på her. Og du får også da en detaljert guide/video på hvordan du gjør det på hvert steg. Så du går inn og så ser du steg 1. Ok, du skal gjøre dette, og så har du en video på noen som gjør det allerede, og viser deg eksakt hvordan du skal gjøre det. Og det blir da greia på steg 2, 3, 4, 17, 18, 19, 50, and so on. Og da slipper du i praksis å ha de usikkerhetene rundt hva det er du skal gjøre, og på hvilket tidspunkt du skal gjøre det. Det er, sånn som jeg skriver her, business gjort om til en checkmark-liste. Men, da kommer sikkert neste spørsmål til Lasse, eller ikke ditt Lasse, men til meg, og det er at du er kanskje på steg 17, og det er at du skal skrive denne e-posten på den og den måten. Og så ser du den videoen, og så er du litt usikker på, ok, men jeg skjønner ikke helt på grunn av liksom X, Y og Z grunn, skal jeg skrive det på denne måten eller på denne måten? Da ville det jo vært litt synd om det kun var en guide eller video der, så det som ligger der da er at vi er jo som sagt partner, og vi er aksjer i det selskapet som vi tar ut sammen, så vi vil at det skal lykkes, stating the obvious. Så når du er støkk med noe som helst på den steg-for-steg-planen, så er du støkk på steg nummer 4 eller steg nummer 17, så har vi ukentlige Zoom-samtaler i gruppemat sammen med de andre porteføljepartnerne som er valgt inn, for å hjelpe med hvilket som helst steg eller case. Du sier kanskje, Lasse, nummer 17, det er litt tricky, fordi at jeg er litt usikker om jeg skal gjøre det på denne eller denne måten. Så jeg, ok, du skal gjøre det på denne måten, dette er grunnen. Og så gjør du det, og så er det det. Sånn at du kan gå videre til steg 18, steg 19, steg 20, steg 21, steg 22. Du skjønner poenget innen nå, håper jeg. Så på en ukentlig basis så går du inn og så får du hjelp med
alle de stegene som du er på, og dette utgår ikke på noe vis. Det er som sagt, liksom, vi er partner i selskapet, vi vil at det skal lykkes. Det er ikke noe sånn at 6 måneder inn eller 1 år inn, så får du ikke lov til å dukke opp på Zoom og få hjelp videre. Vi vil selvfølgelig at ting skal gå videre, så du kan møte opp på det så lenge som vi eksisterer. Vi har eksistert i over 10 år, vi kommer til å eksistere i mange 10 år til. Og hvis du har en enklere steg, så sier steg 4 bare liksom logoen som du skal sette opp, eller et LinkedIn-banner, eller hva enn det skal være. Og det er en veldig enkel sånn greie med at nei, jeg er litt usikker på hvilken knapp jeg trykker på der inne, eller hva enn det skulle være, liksom, det er ikke noe å si. Da vil du også kunne, i stedet for å vente til den parten som man har på Zoom, bare kunne skyte det inn i Discord-kanalen som alle porteføljepartnerne våre har, for å få hjelp med sånne små quick fixes. Slik at vi har daglig kommunikasjon der, og ballen beveger seg. Fordi igjen, vi vil at det skal lykkes. Stating the obvious. Den fjerde og siste tingen som vi legger til rette for partnerne våre, som er en veldig verdifull bit, det er verktøy. Som i digitale bedrifter vil si software. Og i de 12 årene som vi har operert, så har vi kjøpt opp masse software. Og det vil i praksis da si at vi har forskjellige deals som gjør at de som kommer inn og er partner hos oss, de får helt gratis en stack med software som koster en mellom 2-5 tusen i måneden for at de skal kunne ta den bedriften ut til liv. Og det vil da si liksom de viktigste tingene sånn som nettsidebygger og kalendere og så videre, som må ha en forms for å kunne liksom skaffe inn informasjon fra kunder og så videre. Liksom, jeg går ikke inn i dybden på det akkurat nå. Men våre partnere som vi da velger inn, får de nødvendige verktøyene gratis av oss, sånn som for eksempel ja, nettsidebyggere, sånn som jeg skrev. Og det trenger du for å kunne ta en bedrift ut. De som sier at du ikke trenger software, de som for eksempel liksom lærer opp i, nå skal ikke jeg kaste stein noe sted, men hvis du har et kurs inn på hvordan du skal gjøre en spesifikk modell, og du ikke blir gitt en ordentlig introduksjon på softwaren som du trenger, hvor mye penger som ligger inn i det, så står du i hvert fall overfor en liten overraskelse. Men det er ikke greia her. Alt det du trenger for å kunne ta det ut til markedet og få de første kundene, det er fiksa allerede gjennom gratisløsninger. Så for å oppsummere alt det som har gått gjennom, de siste 12 årene så har vi samlet masse kunnskap, ressurser og erfaring innenfor digitale bedrifter. Vi har jobbet med å konsultere mange andre, vi har startet opp flere egne bedrifter. Vi har vokst mye, som jeg nevnte, vi har over 90 personer akkurat nå. Men nå skal vi ta flere bedrifter til marked, fordi vi fokuserer på å eie de selv, i stedet for bare konsultere andre på de. Og vi gir da opp 51% av eierskapet av de bedriftene våre til nye partnere som vi velger inn, som også får fasilitert alt av utdanning for å kunne bli en dyktig partner, og opplæring for å kunne ta selve den bedriften ut. Det er i praksis det vi driver med i Buro Ventures. Og dersom det er noe som, hvis du sitter der og du er den personen som er, slik som vi nevnte til å starte med, og du har lyst til å drive med noe som gir deg frihet, du vil styre dagen din selv, du vil reise, du vil ikke telle på kroner, og egentlig viktigst av alt er de tingene som jeg hører etter når jeg sitter og håndplukker av de som søker, at du tåler ikke tanken av et liv der du ikke er i kontroll. Liksom, hvis det er det, og du kjenner på dem at du vil ha kontroll, du vil leve et liv som du faktisk ser at andre får til, du begynner å bli ganske så pist egentlig å se folk som du kjenner få til å leve på en god måte, da ønsker jeg at du, enten du spørs hvor du er, om du er på YouTube akkurat nå, ta klikk ned, og så ligger det helt sikkert en link på å skulle søke, eller skulle sette opp en eller annen samtale her hvor du skal søke videre. Og hvis du allerede har gjort det, kjempeflott, da vil jeg at du bare skal se på det som har sendt deg av skriv for å forberede deg maks mulig til et intervju foran dette, fordi at jeg vil at du skal prestere best mulig under et intervju, slik at du har best mulig sjanse for å kunne bli valgt ut som en av partnerne våre. Det er kanskje som sitter og holder det, veldig mulig ikke. Det er fort en av de andre, ansatte, men en av de andre kollegaene mine, fordi vi har ikke ansatte i Buro Ventures, vi driver ikke med det. Så trykk hvor enn det er på skjermen, eller hva det skulle være, gjør det neste ting som jeg har sagt, jeg har helt sikkert skrevet det, hva det er du skal gjøre videre, jeg vet ikke. Men gjør det, og ha en fin dag videre, og så håper jeg at jeg får se deg i øynene ordentlig en gang, og at det ikke bare er som ser på et kamera her på PC-en min.